så kommer en sang om nynazistiske underoffisersbyrer med kjelleren full av leketøy fra Heimevernet, som gjenopererer 1. mai. Sangen heter Naboen er nynazist. Naboen er nynazist. Han har hjelm med hakekors. Han ikke en av oss. Han har fått maskingevær. Han vil helst bli militær. Trener ned i kjelleren. Kaller seg for hevnere.